En par fiskere på kajene på Ballstad stod og spennet hverandre i skrittet. Hva er det? De stod og spennet hverandre i skrittet. Og så kom de til kommunelegen forbi, så han kunne si meg ikke det der rundt. Og nei da, så vi bruker vernesko. Og så var det en kar som... Det var en som normalt brukte kalosja når han var ute og gikk. Og så var det et steke sørpføre, så han lette etter kalosja. Kalosja, det er noe du ser utover. Ja. Og så fant han bare en. Og den tok han på seg, og så gikk han på butikken. Når han kom på butikken, så sier handelsmannen at du har jo bare en kalosje. Men hva faen, sier han, har en kalosje bare på andre hver fot. Kåre, vi skal til Vestfold nå. Vestfold, ja. Ja. For noen år siden så var vi så veldig plaget med flaggemus nede i bygda vår. Hva med? Flaggemus. Flaggemus, ja. Og de hadde inntatt kjerkene våre. Ja. Og det var sånn at tre av prestene, de hadde samlet for oss å fortelle litt hvordan de foretok dette her. Han ene sa at jeg brukte hagla, jeg, sånn, men... Det ble så mye høl i taket. Klart det. Han andre, han sa at jeg fanger de, jeg, sånn, og så har jeg transportert de langt, da går det sånn. Men de er tilbake før meg, sånn. Så var han tredje mann og sa at jeg fanger de, jeg, sånn. Og så døper jeg de, sånn. Og så konfirmerer jeg de, og siden takker jeg sett dem, jeg, sånn. Det er vel den enkleste måten å bli kvitt den på. Ja? Ja, vi har jo fått golfbane i Lofoten. Ja, det har dere, ja. Ja. Og så var det det var en par stykker, de var stekeivrige og de var golf og sånt. Men så hadde de en bestefar, han begynte å bli noe glemske. Sagt på godt norsk var han senil. Men han var så veldig sånn... god sprek til veins og sånn. Ja. Og så han et jævest godt syn. Så det? Ja. Så tenkte jeg to at for at liksom bestefaren skulle komme seg ut i verden litt, så skulle de jo ta med på golfing og sånt. Så skulle jo han se hvor barn for han, for det var jo ikke alltid like lett å slå langt. Og. Så sette han i en fluktstol på siden der så de slo ut og så. Og så la han til den der kula og for han går. Så sier de med bestefaren, så du hvor for han? Ja, så jeg så det, men jeg husker ikke. Jeg skal si, jeg ser det noen som har øl der. Det sette meg bare på historien før jeg kjente den historien jeg egentlig skal fortelle. Det var en som gikk inn på en restaurant og sa han, jeg skal ha en halv liter øl. Så fikk han den og sa, kellner, det skal koste 65 kroner. 65 kroner? I USA koster det 20 cent. Ja, da kjenner du reiser i tillegg. Det var bare et... Det var ikke det du skulle fortelle. Nei, det var ikke det jeg skulle fortelle. Altså det jeg skulle fortelle, det var en som var ualminnelig uheldig. Uansett hva han foretok seg i livet, så ble det feil. Og hvordan en sånn person kan finne på å begynne med oppvisninghopping i fallskjerm, det er ubegripelig for meg. Men, han var fra Lofoten. Ja, nei, jeg har aldri begynt med heller. Men han gjorde i hvert fall det. Og så hadde han jo laget en sånn der formasjon, en øvelse, og de hadde jo gjort, han var jo med i et sånt der team, så det er jo hoppet i forhold til å lage en sånn formasjon. Så hadde de en øvelse hvor de skulle hoppe ut og lage noen sånne her greier opp i himmelen, og så skulle de, flere ned, skulle de lande på motorsykler, så det var ren presisjon. Så alle de andre hoppet ut, og så han... Skulle de kjøre etter? Ja. Start og kjøre. Ja. Og så alle de andre hoppet, han hoppet sist. Så hoppet han ut, stod han i snora, skjedde ingenting. Stod han i reserveskjort, snora.
Nei, skjedde ingenting da. Det var uheld. Ja. Og da var det jo nede i andre himmelen med 200 km i timen, ikke sant? Og da passerte han jo disse hengt der i sine skjermer. Og da brøt han til meg at, nå kommer jeg ned, skal jeg ta meg faen på, så starter jeg ikke motorsykken heller.